Hva du driver med, og hva slags båt er dette? Ja, det er egentlig båt som han Kåre Traule, som er jo da, var mentor på dampbåtene, både Stord og flere andre. Så på en måte donerte til kystlaget da, før han døde. Så nå forsøker vi å ta vare på den, og det er en gammel dampmaskin som står i. Den siden står i en båt som var sånn forsyningsfartøy til gamle fort oppe på Kjellanger. Kjellanger, ja. Men båten er nok en... Nei, Trellevik, unnskyld. Trellevik, ja, ok. Hva mener du om i stedet? Ja. Men i hvert fall, så nå forsøker vi å få en litt sip-shape til fjordstim. Mm. Så, men det er bare at det er liksom litt spesiell motor, så det er jo litt sånn... Odd Magne Stikholmen da, som på en måte er maskinist her og driver maskineriet. Men vi må forsøke å få litt rust og malingverk her, sånn at vi kan få... Man skal se noe skarpe ut til fjordstim da. Så dette er rustpikking på litt moderne vis? Ja, det er nålepikket sånn. Så det er ganske effektivt. Men det nytter ikke å male på rust, så vi må få vekk litt grann sånn til vi kommer ned på skikkelig stål, for å si sånn. Ja, så når fjordstim kommer, så ser det bedre ut? Da ser det bedre ut. Ja, nå har vi vært og brettet litt på skyra og delt ut på hurtigbåter og ned på strandkaien. Og det er en veke igjen til åpningen av kystsågevekene. Det er også en veke igjen til Fjordstimfestivalen begynner. Og Fjordstimfestivalen, den blir ganske stor, som vi skal få høre. Vi har også en prat med leder for Fjordstim, Øyvind Konglevold. Ja, Øyvind, nå er det en veke igjen til Fjordstim. Har du kontroll? Bortimot. Ja. Men det er litt travelt, det er ting som må ordnes. Ja, det er travelt på mange felt, så er jo man litt engasjert i båter som skal klargjøres. Altså, her ligger jo Stavenes, og der jobbes for harde livet, så at den skinner best mulig. I Sagvågen holder de på med granvin, så den oppstår igjen alle sin glans. Og her ligger dampen til kystlaget, som må også gjøres klar. Så det er en del sånne praktiske ting. Og så er det en del organisatoriske. Men nå tror vi har bra kontroll med det med markedsføring. Nå kommer det annonser i alle lokalaviser, og der er spredd flyers og sånn her ilegg med program, og så kommer det jo i eget ilegg i Bergens Tidende full distribusjon på lørdag. Så nå begynner folk å, tror jeg, å vite om det. Hvorfor er Fjordstim et viktig arrangement? Viktig for fartøyvernet, og det er også viktig, det er jo på sjø og land, så det er jo også viktig for å vise hva som blir tatt vare på tekniske kulturminner, både på sjø og land. I og med at her er jo all slags båter, 70 båter av forskjellige slag og størrelse. Og så er det jo veteranbåtklubben som er, Bergen Brannkorps historielag med historien til brannvesenet, og veteranbussene, tidlige veteranbusser, så det er jo... Og så er det jo fjordbåtene. Det er jo flere foreninger med masse frivillige som tar vare på teknisk kulturminner. Til glede for folket. Du nevnte sjø og land, men er det ikke noe oppe i luft også? Jo, det greier vi også. Det kommer det også. Så det er at over fra Torp kommer en DC-3 Dakota. Så 75 år gammel. Så det skal folk få oppleve også. Fredag og lørdag, veteranbuss fra der, så flybussen går fra SAS-hotellet opp til Flesland og en halvtimes tur i luften. Flott Dakota med 7 besetning, inkludert flyvertinne, i flott kjørt antar jeg. Er hun også 75 år? Nei, hun regner med yngre. Håper på det. Og så er det jo da spesielle rundturen, og det er jo spesielle rundturen på lørdag da. Nær søndag, der man kan starte med denne dampbåten George Stevenson som kommer fra Rotterdam, og så fortsetter man med damptoget til Midtun, og så veteranbuss til Flesland, og så flytur, og så tilbake med veteranbuss. Og da har man jo opplevd alle transportmåter stort sett som kan oppleves. Men først så er det en liten innspurt igjen, og nå står du litt på trappene. Hva skal du på nå? Nei, nå skal jeg bort på nye hovedbrannstasjonen og snakke med, ha et lite møte med brigadeleder der og folk fra historielaget i brannvesenet, hva vi skal gjøre da, hva de skal gjøre. Ja. Så fortsatt noen småbiter som må på plass? Noen småbiter som må på plass. Og så er det å få på plass alle frivillige, hva de skal gjøre. Og hvis noen ser på dette her og har lyst til å være med som frivillige eller liaison-offiser, så må de bare snakke til. Ok, vi ser frem til Fjordstim en veke igjen. Ja, og vi satser på å bli sånn nå.